Hei så folkens, superklipp her, og hjertelig velkommen til en ny video på denne kanalen. I dag så tenkte jeg at jeg skulle ta og prøve å spille Cluster Truck. Det er første gang jeg prøver det, så la oss egentlig bare sette i gang. Ok, så da prøver vi første bana og play. Ok. Oi, sånn. Kom igjen. Ok, nice. Ja, lett. Lett. Skal vi se. Next level. Åh. Just friends. Skal vi se. Ok, andre bana. Oi. Skal vi se. Oi, sånn. Ok. Oi, sånn. Åh, nice. Dette spillet, det handler om at vi skal ta freerun over alt. Så. Ok, da er jeg tilbake med nummer tre. Oi, sånn. Ok, oi, sånn. Oi. Ok, skal vi se. Oi, hva det her? Dette her var sykt vanskelig da. Ok. Oi, det var nesten. Oi. Ok, kom igjen, let's do this. Oi. Og det spillet her, det blir bare vanskeligere og vanskeligere. Oi, så. Oi. Ja da. Det her var stille. Next level. Nummer 1 av 4. Og det er 10 sånne på hver level. Så jeg tenkte liksom å ha en liten serie på akkurat det der. Oi! Kom igjen! Kom igjen! Det var stille! Det var helt insane da. Skal vi se hvordan dette blir. De skulle da... leda! Jeg øverst over alle vennene mine. Nice! Jeg knuste dere. Kom igjen. Oi, sånn. Kom igjen. Nei. Shit. Ok, kom igjen. Let's do this. Kom igjen. Stille. Ok. Oi, shit. Kom igjen. Oi, sånn! Oi! Oi, helst ikke! Oi! Kom igjen! Nei! So close! Kom igjen! Ok, silly! Oi, sånn! Oi! Kom igjen! Ok. Nei, jeg var så nær! Ok, det her klarer jeg. Ja da, next level. Level 1 av 6, ok, stille. Oi, hva i helst ikke var det? Ok. Oi. Ja da. Ok, skal vi se, skåren. Kunne jeg gjort det bedre, men greit. Kom igjen! Nei! Oi! Ok, kom igjen. Ok. Oi! Oi, sånn. Oi! Kom igjen da! Kom igjen da! Og dette spillet her er jo høvelig nytt på Steam. Nei! Dette blir bare vanskeligere og vanskeligere, folkens. Shit. Ok. Ok, kom igjen.
Hva gjelder seg der? Oi! Nei! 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 Oi, sånn! Oi, sånn! Kom igjen! Nei! Dette er sykt vanskelig, da. Dette er... Oi! Nei! Er det mulig? Jeg gir det ikke opp. Jeg gir ikke opp. Kom igjen, kan jeg bare... Kan jeg bare ta og klare det? Ok. Oi. Shit. Kom igjen. Oi. Kom igjen, nei! Så nær! Ok. Ja! Ok, greit. Jeg kom på en andre plass her. Vet du hva, folkens? Det er helt greit. Ok, der er... Oi! Kom igjen! Oi! Nei! Oh my god! Kom igjen! Sykke! Shit! Nei! Hæ? Hvordan klarte jeg det ikke der? What? Nei! Kan jeg egentlig bare stå her? Ok, da prøver vi det. Vi prøver bare å se. Bare lene oss tilbake og bare se. Shit, det kommer imot oss! Nei, hvorfor gjorde jeg det? Wow. Jeg bare sto gjennom hele greia. Lett. Ja, jeg vil ikke vite. Ok, level 1 av 9. Kom igjen! Kom igjen! Nei! Dette er sykt vanskelig. Oi, shit. Kom igjen. Kom igjen. Nei! Folkens! Hvordan er det mulig? Oi, sånn! Nei! Ok, kom igjen. Jeg er ikke en som gir opp så lett. Kom igjen da. Nei! Kom igjen! Nei! Så nært! Ok, god! Ok, good! Oi! Ja! Syke! Ok. Just friends, kom igjen. Ja da! 14 sekunder! Jeg knuste dere ned, folkens! Jeg knuste dere! Lett! Shit! Ok, siste runde på denne levelen her. Oisa! Oi, shit. Oi. Nei! Ok. Kom igjen! Shut up! Shit. Hvordan... You cannot afford your first ability. Go to the shop. Yes. Ok. Så da kan jeg ta... Jeg vet ikke hva jeg skal ta for noe. Ok, vi tar den. Men, ja, folkens, uansett, hvis du likte denne videoen, så setter jeg en tommel opp og skal abonnere på kanalen. Har du lyst til å bli en klipper du også, så må du ikke være redd for å trykke på abonner-knappen. Så snakkes vi. Ha det bra.